Hei! I dag så har jeg lyst til å dele med deg noe som egentlig står veldig nært til mitt hjerte, som jeg synes er veldig spennende, og også egentlig ganske slitsomt å stå i, når du faktisk står i det selv. Men når du gjør det, så er det så stor gjennombrudskraft i deg. Og det er jo dette prinsippet, sånn som Jakob sa til Gud, at jeg slipper deg ikke før du velsigner meg, Gud. Og jeg tror Gud elsker den holdningen i oss, når vi har en sånn holdning at Gud, uansett hvor lang tid det tar, uansett hvor mye det koster, uansett hva jeg må gjøre, så slipper jeg deg ikke før du velsigner meg. Det du sier er jo rett og slett at Gud, jeg ønsker deg, jeg vil ha deg, uansett Gud. Hva det du har for meg, jeg går etter deg, jeg bare gjør alt jeg kan, som står i min makt, for å bare få deg Gud, til å få mer av deg Gud. Og det er en sånn prinsipp som jeg har levd i hele mitt liv. Jeg har virkelig levd etter det, fordi jeg har vært så sulten. Og jeg håper du også er sulten på Gud, og at du forstår at det finnes mer av Gud. Det er aldri, aldri tomt hos Gud. Og du kan få mer. Han har så fantastisk mye for deg. Og det, jeg tror det verste Gud vet, det er når vi er tilfredsstilte. For når vi er tilfredsstilt, så kan ikke han gjøre noen ting i våre liv. Når du har plassert Gud i en boks og tenkt at det, ja, det var det liksom. Det var dette som var å være kristen. Vet du hva? Nei, ingen av oss vet hva det vil si å være kristen, for å si det sånn. Det er alltid mer. Det er alltid, alltid, alltid mer. For den som er, til og med for Paulus, så var det mer. Det er mer for absolutt alle. Det er ingen som har nådd målet. Det er ingen som liksom bare, nå har jeg fått alt det som går an å få av Gud. Nei, det er ikke sånn. Du har mer i vente. Og jeg tror Gud elsker når vi er sultne på ham, når vi virkelig bare står i, og virkelig går etter ham og alt det vi har. Og jeg har hatt et sånt hjerte i mitt liv, og jeg bare har sagt til Gud, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Jeg ser ikke noe gjennombrudd akkurat nå, jeg føler ingenting. Jeg synes det er kjempevanskelig, og jeg ser bare alle andre blir velsignet, og ikke meg, og alle får sitt gjennombrudd, men ikke meg. Men vet du hva, i sånne situasjoner sånn som det, sånne situasjoner har jeg alt å si om, vet du hva, jeg har vært i sånne situasjoner. Nå har jeg masse gudsopplevelser, jeg har opplevd så utrolig mye med Gud. Men jeg har ikke alltid det. Jeg har vært i situasjoner i livet mitt i lang tid, hvor jeg, den som er situasjonen jeg beskrev nå, det var livet mitt. Jeg så ingenting, jeg følte ingenting, jeg opplevde ingenting. Alle andre opplevde alt, og jeg opplevde ingenting. Og jeg synes det var så sårende, og så, jeg følte meg spedalsk. Jeg sa det til Gud, at jeg skjønner ikke, jeg føler virkelig at jeg er spedalsk. Og du vet, sånn som spedalske ble behandlet i gamle tider, sikkert i, rundt omkring i verden i dag også. Men de ble jo kalt som urene, og ingen kunne røre ved dem, og de kunne ikke være sammen med de andre en gang, ikke sant? Så måtte rope uren, uren, og jeg følte litt sånn, jeg følte meg uren overfor Gud. Jeg følte at han ville ikke røre med meg i det hele tatt, at jeg var bare liksom bare sånn, uansett hvor mye jeg ropte, uansett hvor mye jeg skrek, uansett hvor mye jeg ba, så bare berørte han alle andre utenom meg. Og sånn kan man føle det, og jeg tror det er mange der ute som gjenkjenner det her, som virkelig kan si at ja, sånn har jeg også følt det. Jeg føler litt sånn at uansett, men vet du, inni meg så kjente jeg det bare inni meg, det reiste seg inni meg, og jeg vet at den holdningen den kom jo bare fra Gud selv, at han er jo styrke fra Gud. Fordi at det han ville, det var jo virkelig at jeg skulle si til han disse ordene her, at Gud, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Vet du hva, det er en trossetning du sier til Gud, rett og slett, når det er vanskelig. Og du ser ingenting bryter igjennom, og du skjønner ingenting, og du er forvirret, du er såret, du er fornærmet, og du føler på alle disse tingene. Men selv på tross av alt det, så sier du til Gud, for at du vet akkurat sånn som Peter sa til Gud, og det husker jeg sa til Jesus også, sa jeg til Gud, det er jo ingen andre jeg kan gå til. Det er ingen andre jeg kan gå til. Du er den eneste. Du er den eneste sanne Gud. Du er den eneste som kan hjelpe meg. Du er den eneste som kan svare meg. Du er den eneste som kan tilfredsstille mine behov. Du er den eneste Gud. Og hvis ikke du kommer, så er jeg død. Jeg er fortapt uansett. Så da sa jeg til Gud, at Gud, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Og jeg bare, jeg kommer til å henge på deg. Jeg kommer til å be til deg. Jeg kommer til å rope til deg. Jeg kommer til å gjøre alt hva jeg kan til du kommer. Til du gjør noe. Til du bryter igjennom på mine vegne. For jeg slipper deg ikke, Gud. Og den holdningen der, vet du hva, den elsker Gud. Nå vet jeg jo det. Han elsker deg. Og han kommer til å gjøre sånne ting i ditt kristne liv. For å virkelig få det fram inni deg. For at han vil at du skal bli sånn, at du bare går etter deg. At du virkelig roper etter deg. Det oser tro av deg. Og Gud, han bare fores jo på tro. Alt, han elsker tro. Han vil at vi skal ha tro, at vi skal bygge opp troen vår i han. På tross av
omstendigheter, på tross av hva vi ser i det naturlige, på tross av hva vi føler, på tross av hva vi har opplevd, så vil han at vi skal bare tro Guds ord, selv når vi ikke skjønner noen verdens ting, og alt bare vanskelig og tungt. Så vil han se den troa i deg. Han vil se at du bare ikke backer ut og faller i alle slags løgnstanker med en gang, men at du faktisk, nei, Guds ord sier, jeg vet, du har sagt, Gud, du er trofast, du har sagt, du hører, du har sagt at når jeg ber, så skal jeg få. Du har sagt her at du tok all sykdom på deg. Du har sagt alle disse tingene, Gud, og jeg står på deg. Jeg ber til deg. Gud, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Og da, Gud, han elsker deg. Og da bryter det igjennom. Og det gjorde for meg, selv om jeg måtte vente. Jeg ble prøvd på det der. Jeg skal si det at jeg ble prøvd på den holdningen der. I flere år. Og det lenge å vente når du særlig når du ung og når du tenåring. Det kjempelenge. De fleste tenåringer har aldri gjort det. Jeg har jo sett mange av mine venner og mange som jeg visste om da, som de kunne ikke stå i det. Selv om de hadde opplevd ting en gang. De hadde opplevd ting med Gud, men de klarte ikke å bli stående i det. Og jeg hadde ikke opplevd noen ting, men så, det var jo bare Guds nåde og hjelp og Guds kraft som virkelig dro meg til at jeg kunne bli stående i det. Og han gjør jo ting med oss utifra at han ser. Han ser jo hva han kan gjøre med hver enkelt. Han behandler oss ikke likt for at han vet. Kom det en liten humle her, men ja. Han vet hvordan han skal oppdra hver enkelt. Han kjenner oss, han vet hva han har lagt inn i hjertet vårt. Og det han visste hva han har lagt inn i hjertet mitt, hvor langt han kunne dra meg og teste meg. Og da gjorde han det på den måten med meg. Og vet du hva, når jeg først fikk gjennombrud, da fikk jeg så gjennombrud, så det var jo joma etter. Det tok jo ikke slutt, det var jo bare uke på uke, måned på måned, med masse sterke opplevelser. Jeg fikk alt det som jeg hadde bedt om, alt jeg hadde lengtet etter. Og pluss, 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 jeg er mer enn jeg noen gang kunne tenkt meg til. Jeg kunne ikke drømt og tenkt meg til. Og det står det i Bibelen at Gud kan gjøre langt mer, i overflod langt mer, enn det vi tør spørre han om. Det vi tør å drømme om, og be han om, og tenke oss til. Og det var det jeg opplevde. Så jeg vet at det bibelverset der er sant. Da gjorde han langt mer enn det jeg trodde. Jeg hadde ikke fantasi til å kunne tenke alt det han gjorde med meg. Og når han gjorde det, så var det jo ganske, det var liksom bare sånn der, naturlig, da var det sånn der, ja, selvfølgelig kan Gud gjøre dette, men jeg hadde aldri visst det. Og nå vet jeg jo det, at det jeg opplever nå, det jeg liksom virkelig ber Gud om, og nå har jeg den samme, når jeg har kommet liksom på en måte litt sånn der på runde nummer to, at Gud, jeg slipper deg ikke før du vil si meg, jeg vil ha mer, Gud, jeg tror deg for mer. Jeg tror jeg har opplevd så mye, men jeg vet at det bare en smule i havet av hva jeg har i vente av deg, og jeg vet at du kan gjøre langt mer enda enn det jeg har fantasi til å tenke meg til. Og nå som jeg har vokst i Gud, så har jeg enda større fantasi og enda mer, for at nå har Gud utvidet det inni meg til å faktisk kunne forstå mer hvem han er. Så nå kan jeg fantasere og tenke veldig langt av hva Gud kan gjøre, men Gud kan gjøre super overflod mye mer enn det jeg er i stand til å tenke meg til og drømme om og tørre å spørre om, selv nå etter at jeg liksom er på runde nummer to da. Og har virkelig opplevd sterke ting og fått virkelig sett at det verset stemmer i. Og det har han for deg også. Han har så mye for deg. Han vil bare at du ikke skal gi opp, at du skal trenge på å ha den holdningen at Gud, uansett hva det koster, uansett hva jeg må gjøre, uansett hva det betyr, Gud, så tar jeg imot det. Jeg tar imot den prisen jeg må betale for deg, Gud. Jeg vil ha deg. Jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Jeg vil ha alt det du har for meg, Gud. Og jeg bare velger deg, Jesus. Når du sier sånne ting, Gud elsker deg. Og du vil få gjennombrud, du vil få bønnesvaret ditt, du vil, fordi han hører deg, og han fryder seg, og han skriver opp hvert eneste ord, og du vil ikke unnslippe å bli velsignet. Du, han vil velsigne deg mer enn du vil bli velsignet. Det er han som legger ned den lengselen inni deg. Så hvis han har lagt den ned deg, selvfølgelig vil han svare deg på det. Men ikke gi deg, ha den holdningen, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Du ser i skriftene igjen og igjen hvordan Gud bare elsker denne holdningen av at vi ikke gir oss med en gang, vi får en hindring, og det er noe vi gjør veldig ofte, særlig som med helbredelse for eksempel, så ser jeg det at du gikk frem til forbund, du ble bedt for, du ble ikke helbredet, og da bare blir det sånn der, jeg gir opp holdning med en gang, nei, da ser du, det funket ikke, det var ikke for meg, tvil kommer, jeg drar hjem, ok, vi får bare gi opp, du er ferdig med det. Nei,
Gud elsker det når vi har en sånn holdning. Ok, Gud, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Jeg har hørt så mange vitnesbyrd av folk som har blitt helbredet, hvordan forteller om sin pågåenhet, og hvordan virkelig har hatt en sånn holdning at jeg gir meg ikke. Jeg slipper deg ikke, Gud, før du velsigner meg. Ja, om jeg så må fotfølge denne her helbredelsespredikanten i dagesvis, så gjør jeg det. Om jeg så må være her til alle har gått, Gud, og jeg blir her hele natta og tilber deg. Jeg skal bli her til det trenger igjennom. Jeg gir meg ikke bare for at det ikke skjedde med en gang. Jeg har hørt det så mange ganger. Folk som reiser hele landet rundt. Folk som flyr fra sted til sted. Igjen og igjen. Jeg bare, Gud, jeg skal ha det. Jeg skal ha det. Om jeg så må fly hit og dit og dit og dit. Jeg skal ha det, Gud. Og de blir helbreda. Hvorfor? Fordi de har jo tro som flytter fjell. De bare gir seg ikke. De står jo på. De bare sier, Gud, jeg gir meg ikke. Og det er jo det Gud sier igjen og igjen. Han har sagt det i lignelser. Han sier det sånn, men når det gjelder her å be. Og så forteller han jo om det her. Jeg skal lese det for deg. Det står i Lukas 11, så står det i 5 der, sånn. Tenk dere at dere har en venn som går til ham ved midnatt og ber han, venn, lån meg 3 brød. For en venn av meg er kommet til på reise, og jeg har ingenting å sette framfor han. Skulle han da svare der innenfra, ikke plag meg, døren er stengt, men mine barn har gått i ro med meg. Jeg kan ikke stå opp og gi deg noe. Jeg sier dere, selv om han ikke vil stå opp og gi ham noe fordi han er hans venn, vil han likevel stå opp på grunn av hans pågåenhet og gi ham det han trenger. Og så neste vers så står det der, be, så skal du få. Og det står faktisk i grunnteksten, så står det, be og fortsett å be, så skal du få. Let og fortsett å let, så skal du finne. Bank på, fortsett å bank på, så skal det bli åpnet opp for deg. Det er noe med det, så står det videre at hvem av dere som er far, og som har en sønn, og som ber om brød, vil gi han en stein? Eller om han ber om en fisk, vil gi ham en slange i stedet for fisken. Eller om han ber om egg, vil by han en skorpion. Hvis da dere som er onde, vet hvordan dere vil gi gode gaver til barna deres, hvor mye mer skal ikke da himmelske far, deres himmelske far, gi dere gode gaver? Og den hellige ånd til dem som ber han. Selvfølgelig vil han det. Han gjør det. Han gir. Men han elsker den holdningen, som det var derfor det kommer disse versene før. Så står det, ikke sant, at han vil gi det til ham. Fordi at han er så pågående, og det står jo også en annen sted i Bibelen, så står det en lignende historie om en som en urettferdig dommeren, og en som kommer og maser, og det står at han vil gi den personen sin rett, fordi at han gir seg ikke. Han er så pågående, og til slutt så vil han gi han sin rett. Og det er noe at Gud liker den holdningen, at vi gir oss ikke, vi står på til det trenger igjennom. Det er noe jeg virkelig ønsker å se flere mennesker vokse i Norge. Og ikke bare gi seg med en gang, og bare liksom falle i tvil, og fornærmelse, og sårhet, og alt dette her vantro med en gang det ikke skjedde sånn som du tenkte det skulle skje. Nei, det er bare en innbydelse til å stå på enda mer. Til å virkelig vise din tro for Gud, og virkelig be enda mer, og virkelig ikke gi deg. Jeg er i en sånn situasjon i mitt liv nå også, hvor jeg må virkelig si det igjen. Gud, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Jeg vil ha mer. Gud, jeg vet at du vil trenge igjennom for meg, selv om jeg må vente, selv om jeg ikke ser det sånn som jeg skulle ønske, og jeg må vente lenger enn det jeg trodde jeg skulle vente, og alt dette her sånn. Så Gud, jeg fortsetter. Jeg gir meg ikke, uansett hva det koster, uansett hva jeg må gå igjennom. Ok, Gud, du er den viktigste for meg. Du er den som betyr mest for meg av absolutt alt. Om jeg må offre alt annet, det gjør jeg. Gladelig, Gud, for at jeg tror på deg, jeg tror på ditt løfte, jeg tror på ditt ord, Gud, og jeg står med deg til det bryter igjennom. Og tror du ikke Gud vil svare på en sånn bønn? Jo, han gjør det. Han vil se troa vår vokse. Han vil at vi skal bli stående og tro på hans ord, og tro på Guds løfter, og tro på det som står der, selv når vi ikke ser det med en gang, selv om ikke det ble sånn som vi tenkte. Så han vil at vi skal liksom tro han. Det er det han ønsker mest av alt, at vi skal vokse i tro, og tro han selv når prøvelsens stund kommer, selv når ikke det ble sånn som vi tenkte, selv når det er forvirring, og vi skjønner ingenting, og vi føler alt dette her. Så vil han at vi skal tro han, og bli stående, og ha en holdning. Gud, jeg slipper deg ikke, før det bryter igjennom. Om vi så må faste, om vi så må gjøre noe praktisk. Gud, for Gud liker å se en handling i tro. Rett og slett en troshandling, at du gjør en aktiv handling og viser Gud at jeg tror deg. Jeg står på ditt ord, Gud. Jeg viser deg i ord, i gjerninger, at jeg går på deg. Jeg går etter deg til det bryter igjennom.
Kanskje du må reise et sted. Kanskje du må vise Gud at, ok, Gud, om jeg så må reise dit, om jeg så må gjøre sånn, om jeg så må faste sånn, om jeg så må gi avkall på noe der, om jeg så må si nei til det, og det og det. Gud, jeg tror deg. Jeg blir her til det bryter gjennom. Jeg slipper deg ikke, Gud. Gud elsker deg, og Gud vil se til at du får det som du ber om. Og Gud vil velsigne deg i hopetall for din tro, og han vil sette deg på et høyt sted i det åndelige og velsigne deg. Fordi at du gjør det, fordi du har den holdningen, så vil han salve deg. Så jeg bare ber Jesus for alle som hører på. Gud, hjelp oss til å ha den troen, Jesus. Hjelp oss, Jesus. Dra på folk, kall på folk til å virkelig ha den holdningen, Gud, at jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Jeg ber her om at du skal bare hjelpe dem og utruste dem og bare kalle på dem, Gud. Og takk, Herre, for at du rører ved oss nå. Hellige ånd, vi bare inviterer deg inn i dette. Og inviterer deg til å berøre disse folkene som hører på, Jesus. Inviterer deg, Gud, til å røre ved dem akkurat nå. Kom med din fred, kom med din hjelp, kom med din trøst, kom med din bare pågangsmot, i tålmodighet, i Jesu navn. Amen. Gud velsigne deg rikelig. Ha det godt.